Yeah. Hey, this is my second vlog for now. This one won't be as long as the last one, as I forgot to film during the championship, but I'll make do with what I got. Hey guys, welcome to my second vlog. Today we're running the Norwegian Youth Championships. This is Mike and Steven. They're my roommates. Last time it was Tora of Uppsala. You can follow these guys on Instagram. You follow Mike Babyboy Lipson. So now we're going to run the 60 meters, just like last vlog. And tomorrow I'm running the 200. We'll see how it goes. You guys, you bitches better follow this motherfucker. Yeah. Ja, det var en god start på deg på bjegget. Men det Mathias Aabye Hansen som vinner dette nok så lett. Og det gjør han foran Jakob Pollenby, som ikke jeg kunne se. Jeg vinner det kom noen på inneren her som ikke jeg fikk med meg i farten. Ja, Mathias fint fremme, det samme er Sindre Olsvik, og så blir det spennende å se hvem som tar seg videre her. Nå så det ut som Jonathan Bjerkås kom kolossalt på slutten her, og Nyligens tok seg videre. Lengde gutta 17, der de på tredje omgang. Og 5.70 altså kravet for finale for øyeblikket. Her leder altså Gjert Høie Sjursen med 6.32, Vilja Gjerd der fra 6.17 og Aron. Jeg lander på fingeren min. Ja, det Mathias Aabye Hansen som kommer til å vinne dette. Og så er det veldig jevnt mellom Daniel Johnsen og Eden Bobbo om 2. og 3. plassen. Det er en tid på 6.93 her på Mathias. Premier Delin, gutte 17, 60 meter finale. Thomas Jemenuch, Philip Bø, Patrick Johannesen. Jente 17, Liv Storhaug, Maja Medip og Kajtesi Ashgaard til Premier League. What's up, bitches? I'm here with my boys, you know what I'm saying? We're gonna go home, gonna, you know, we've done running all that shit. I won this motherfucker, Mathias won too. He been running, fucking great time, you know what I'm saying? Thanks, man, I appreciate, you know? Yeah, like he said, I won the 60 yesterday. Mike won also the 60. I won in the U20 class. He won in the U23 class. So the 60 meters was pretty good. He could have had a better start. He won, so thumbs up. And now we're going to. We packed our bags. We're leaving. This hotel place. We're going to the stadium where I'm going to run 200 meters. It's the first time I've ran 200 meters in like half a year. So we'll see how it goes. And see you later. Mathias Aabye Hansen har startet sterkt, men det har jo med Jonathan Grenny Bjerke også.
Og de kommer bakfra her I stor fart, Daniel Johnsen og Fredrik Øvring. Og så går Mathias Ove Johansen fra på slutten her. Og kommer til å vinne dette ganske klart, og så blir det knallet kampen de øvrige medaljene, men det blir det Jonathan foran, ja, ikke vet vi om det var Daniel eller Fredrik som tok den siste medaljen. Men det jo en flott tid da, 21-43 på Mathias Ove Johansen.